Velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. I dag så tenkte jeg at jeg skulle smaksteste litt forskjellige typer sjokolade. Det er fem forskjellige sjokolader med fem forskjellige smaker. Garantert kommer noen av dere til å spørre hvor har du kjøpt disse sjokoladene. Link ned i beskrivelsen så kan du finne dem der. Men før vi fortsetter dere, gjerne ta oss og like den videoen her hvis du likte videoen. Og ta gjerne abonner hvis du er ny og følg for det. En annen ting jeg vil bare si er at jeg skal jo ha en 24-timesuke, så hvis dere hopper ned i kommentarfeltet her og skriver hvilke videoer dere ønsker å se under 24-timesuka, så hadde det betydd veldig mye. Jeg begynner liksom å lage video for eksempel fra søndag til mandag, og så legger jeg den ut på mandag, og så lager jeg ny fra mandag til tirsdag, og så legger jeg den ut sånn da, når jeg kommer til å ha det gående sånn. Men dere, de sjokoladene her kom på 350 kroner til sammen, tror jeg, hvis jeg tok helt feil, med frakt. Det første jeg susset litt over var at jeg trodde var mye større enn de her. Det her er jo ikke kjempestore sjokolader, og en sånn koster 50 kroner. Men det er norsk sjokolade som er produsert i Trondheim, og du finner dem på nettsiden som jeg sa jeg slang i beskrivelsen under. Litt stiv pris, men det er så synssykt kult at jeg tenkte at, ja, why not? Det var altså cola, øl, blue cheese, det er en sånn type muggost, hvis ikke jeg tar helt feil, bringebær og chili, og ost og bacon. Det er noen som påpekte at denne var sinnssykt god. Jeg husker ikke helt hvem som skrev det til meg på Snap. Men det dere kan gjøre er å adde meg på Snap. Altså, send meg meldinger hvis dere vil, for jeg har åpen Snap som sagt. Litt av reklame for min egen Snapchat her. Jeg tenker vi skal starte med den jeg hørte var verst, og det er den osten her, blue cheese. Ja, det er blåmuggost, ja. Se her. Skal vi lukte på den først da? Det var en liten rar kombinasjon. Lukter litt sånn baconost egentlig. Og så har jeg sånn fint mønster på. Jeg skal ikke spise hele, jeg skal bare ta en bit. Sånn tar vi. La oss smake. Veldig bra konsistens på sjokoladen. Altså, jeg skjønner hvorfor folk synes den er kvalm. Men det var ikke så ille at jeg kom til å spy av den. Det var det ikke. Det var veldig, veldig, veldig svak smak av blue cheese. Veldig god. Jeg fikk litt mer smak når jeg hadde svelget sjokoladen etter en liten stund. Den var ikke noe kjempegod, men det er noe jeg kunne spist opp. Så den får en ternekast 3. Den funker. Må bare skylle ned under slaget her. Da tror jeg vi tar den her. Next. Det er da chili og bringebær. Den kombinasjonen har jeg jo hørt før, så det er ikke noe jeg ikke har hørt tidligere. Og mest sannsynlig er den her grei. Oi, det er hvit sjokolade. Ser for så vidt jordbær inne der, eller bringebær. Hvit sjokolade er ikke jeg noe fan av, som de fleste vet. Den her var veldig myk og veldig rosa innvendig. Så tipper det meste er bringebær og litt grann chili smak. Oi, oi, oi. Her smalt bringebær-smaken fram, altså. Her var det kraftig smak, og så kom chili-smaken. Men utgangspunktet var egentlig ganske sterk. Den skal ha for at de har klart å fremheve smaken så sinnssykt, og at den faktisk var ganske sterk. Men det var ikke sånn overdrevet at jeg kom til å bare, nei gud, det var liksom ikke sånn. Sjokoladen var heller ikke noe sånn kjempeekle smak, men det ble litt for hevet for meg. Jeg er ikke så glad i sterk mat, så dette blir en treer der også. Hverken kjempegod eller veldig vond, ingen av delene. Neste på tapeten blir øl. Hvem har smakt sjokolade med øl her? Hiv dere i kommentarfeltet. Hvis dere har smakt en annen type rar sjokolade med noe rar smak, ikke fortvil, gjerne kommenter det også. Ikke fortvil, faktisk. Skal vi se. Det lukter mørk sjokolade, egentlig, men det er jo ikke det heller, tror jeg. Legg merke til at mønstret her er veldig sånn, det ser som de har liksom bare dratt opp og ned her. Det var liksom ikke helt flatt, som det pleier å være på flere andre sjokolader. Samme mønster på alle. Den var et, ja, tynt lag med noen type gelé-lignende greier innvendig. Det er sikkert det som er type ølen, at man har lagt inn noen type gelé eller noe sånt. Jeg merker ikke det gelé-greiene så veldig. Jeg merker ikke ølsmaken veldig heller. Men det er en rar smak der. Og hva den rare smaken skal være, det vet jeg ikke. Men jeg synes ikke det smakte øl. Og jeg synes heller ikke det var noe særlig god, den får en toer. Da har vi stor sjokolader igjen. Jeg venter med den til slutt, tilfellet den som er best. Jeg ser jo det at colaen så står det dark edition på. Eller dark sjokolade stod faktisk, så det stod faktisk at det var mørk sjokolade. Ikke dark edition. Edition. Men da er det mest sannsynlig mørk sjokolade da. Og det er jo heller ikke så veldig glad i. Det funker. Veldig, veldig mørkt. Det ser faktisk nesten sort ut i form av at det ser ut som en cola. Jeg tar og ser at det også er sånn type gelé inni den. Det er sikkert det som skal være cola-smaken. Jeg hater konsistensen av gelé. Du skjønner ikke helt hvorfor de har gjort det på den måten, men det er kanskje den måten det må gjøres på for å fremheve smaken. Heldigvis så er ikke den geléen så tykk at jeg merker den. Det er liksom ikke en trojka vi snakker om her. For en mørk sjokolade. Dette var som å spise kjempemørk kokesjokolade. Nei. Gud, nei. Jeg ble heller ikke noe kjempeimponert av smaken over den. Jeg synes jeg ikke smakte noe cola i det hele tatt. Så denne ølen, kan jeg ikke si jeg følte at det smakte noe av i det hele tatt.
Den skuffa, men den var ikke noe god, så den gir en ternekast 1. Man kan ikke smake den igjen. Overhodet, liksom. Men nå har alle de jeg testet fått en type ternekast mellom 3 og 1, liksom. Nå burde den her i en 4, så ikke alle får bunnkarakterer. Men som jeg nevnt før, det er mine personlige meninger. Det kan hende at du elsker denne sjokoladen når du vil gi inn en ternekast 6, og det er din favoritt. Men det her er min mening, så ikke føler jeg krenka eller fornærma av at jeg ikke liker samme sjokolade som du liker. Det må jeg bare påpeke. Åh, herregud. Her lukter det faktisk kjempebacon av. Og ser det sånne klumper i den, som muligens er sånn type baconost-ish og ost, må vi få se. Den her er heller ikke noe sånn gelé-greier i, og tusen takk for det, for det orker jeg ikke. Åh, herregud. Oi, oi, oi. Det var så heavy smak at det nesten ble satt ut. Dette var sykt rart. Og fy søren, det her smakte ekstremt bacon og ost. Men det var nesten litt rart. Det var litt en rar kombinasjon med det og sjokolade. Jeg vet ikke helt om jeg likte det. Jeg tror ikke jeg likte det, for å være helt ærlig. Nei, muligens det er en av de sjokoladene som har mest smak. Så den skal jeg ha for smak. Men jeg synes ikke det funket. Så jeg gir en ternekast 2. Smaken er sånn, ja det smaker det. Og hvis jeg er ekstremt glad i bacon og sjokolade sammen, vær så god. Men det funket ikke for meg. Så min konklusjon er at disse sjokoladene her var sykt gøyere å kjøpe. De var så spesielle. Så jeg tror folk kjøper dem mer fordi de er nysgjerrig på hvordan det smaker. Ikke fordi det faktisk smaker godt. Det kan ikke, jeg kan ikke snakke for alle, men jeg ville trodd det selv da. Jeg tar heller en påse med Smash, eller en vanlig melksjokolade enn det her. Nei, det ble dessverre ingen vinner for meg. Jeg smaker definitivt sånn igjen hvis vi finner noen sånne rare ting. Så gjerne kommentere i kommentarfeltet hvis du kjenner til et produkt, eller vet om noe som du synes er gøy i alt. Ok, folkens, har du smakt noen av det her? Hva synes du om sjokoladen, og hvilken var din favoritt? Jeg sier bare tusen takk for at du så på. Vi snakker snart igjen, og så får du ha en fin god kveld videre. Eller morgen. Ha det godt, folkens.